Alright folkens, velkommen til min kanal. I dag så spiller vi The Sims, og vi er tilbake i en verden av galskap. Her ser du blant annet en dame som da er tatt til fange her i verdenen her. Det er jo bare galskap. Nå tror jeg han her er på vei til... Hva er det han driver med? Hva er det han ser på? Jeg tror vi holder oss langt unna han nå. Hun dama, hun driver og ser etter et eller annet i kjøleskapet. Interessant. Se på han. Ok. Masse kake og bare usunne tingene her. Ja. Yes. Ja, men den er god. Alright, så vi er kommet... hun driver og reparerer, ja. Ok, ja. Så vi har kommet til et godt stykke nå. Vi må jo da sørge for at denne damen har det bra. Det ser ut som at hun ikke har. Nå sier hun at jeg burde egentlig stikke da. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Good luck, have fun, baby. Jeg har en liten plan for deg, skjønner du. Du driver og vasker opp og er flink. Ok, nå gikk det å la deg opp på dyna. Kan du ikke legge deg under deg? Det er jo så mye bedre. Ja. Nå, ok, så det er søndag nå, ja. Ok. Så det er fortsatt en stund til de skal på jobb, og det er egentlig veldig bra. Æsj, nå skal vi på do, og så ser jeg nå at det stinker av doen. Skal du sette deg ned på den? Nei, åja, du vasker den først, ja. Det tror jeg er litt lurt, kjære deg. Ja, jeg har aldri satt meg ned på den doen der. Jeg flyr overalt og bare kaos. Vi trenger virkelig å gjøre et eller annet her. Jeg tror vi trenger flere som flytter inn, ja, etter hvert. Kanskje gjøre noe gjøremål. Bare en sånn slave eller et eller annet. Det trenger vi. Vi trenger virkelig en slave. Hvordan man får tak i en slave på Sims. Veldig logisk at du gikk og satt deg på den doen da, i stedet for den som er mye nærmere soverommet ditt. Det var jo ufattelig logisk, kjære deg. Jeg husker ikke hva hun heter igjen. Hva er det du heter? Zoe Patel. Det var det, ja. Skal du spille datamaskin nå? Er du helt tvistet i hodet? Du skal gå og legge deg, kjære deg. Du skal ikke spille og spille data nå. Søke på kunst. Hva for noe tull er det? Nå skal du sove sammen med kjæresten din. Faktisk ektefellen din. Oi, du må snart på do. Blære-UL om 3 timer. Ja, gå på do. Bruk. Fort deg! Ja, men ikke stå der og vink da. Gå på do når du virkelig skal på do, ikke sant? Ja, det var sikkert deilig. Hva er det? Åja, jeg trodde han tenkte på babyflasker nå, jeg. Åh, du begynner å bli sulten. Du kan vaske hendene. Og så kan du legge deg og sove igjen. Siden klokka er 5:30 på morgenen. Det er ingen som står opp da. Hva er det du gjorde med doen? Bæsja du så mye? At du ødela doen? Reparer. Er det mulig? Går det an å ødelegge noen? Du er jammen meg en stjerne. Sov. Ok, så da er hygiena litt bedre. Du er fortsatt sulten, men det får du ta til frokost. Altså, det er ikke noe mat midt på natta. Det går ikke. Nå får du rulle inn. Klokka 7 våkner du opp på en søndag. Du er jammen meg lur. Vet du hva? Du skal ikke spise eller noe. Du skal ta og... Ja, du kan lete etter deler. Det er greit. Skal vi se. Du skal også vaske opp. Det skal du gjøre. Du skal rydde skikkelig opp. Hvordan går det med hun dama her da? Har du det bra? Ja. Sikkert. Helt sikkert superbra. Det er jeg meget sikker på. Har du lett etter deler nå, da kan du kaste. Og så kan du... Servere frokost, egg og rista brød. Det høres godt ut, Tate. Skal vi se, du må fortsatt sove litt, ja. Hva er det du driver med nå? Ok, ja. Nå skjønner jeg ingenting. Jeg ser det at du burde hatt konfyren et annet sted. Joakim Haraldsen blir voksen! Nå gjelder det å oppfylle drømmer, planlegge pensjonisttilværelsen og legge til rette for midtlivskriser. Perfekt tidspunkt for å begynne å nå livstidsmålene. Hva skjer? Og så
stinker du. Ta deg et skumbad, du. Det tror jeg du virkelig trenger. Er du leken nå? Skal vi se. Dra til parken. Har du bare leken? Ja. Zoe, du kan stå opp. Ja, bra. Så kan du gå og ta en porsjon. Nå er du helt ferdig, og hva gjør du nå? Trollforum. I rampeferdigheter. Alright, ja. Så det er sånn det er. Sånn det er, vet du. Ok, men dere to voksne folk. Ok, hvis jeg velger deg. Ta en graviditetstest. Det skal du gjøre nå. Siden du skal sjekke om du er gravid, siden du skal bli gravid. Ja. Han gutten din, han kan reparere den. Og så kan du også reparere den. Sånn, så fikser du det. Men du, kjære deg, du går der og tar en graviditetstest. Og så etter du har gjort det, så kan du... ta et skumbad. Gratulerer, så vi skal ha barn. Det kommer en ny sim til husstanden. Ja. Ok, så vi er faktisk gravid nå. GG. Altså, folkens, jeg mener det var veldig mange som skrev at jeg trykket warning, så det var ikke det, altså. Jeg tok lag barn med. Så, nå blir det baby. Nå skal vi putte en baby oppi her snart. Lurer på hvordan det fungerer. Hvordan liksom barnet, må vi dra på sykehuset da, eller hva skjer da? Det er jeg spent på. Har du fått bluescreen? Hæ? Hva er det står her da? Hvilken feilmelding er det? Det her er ikke en ekte bluescreen. Nei, det der er bare tull. Ja. Hva er det du faktisk driver og skrur på der nå? Er det en harddisk? Nei, det er jo ikke det engang. Men hva er det du skrur på? Hæ? Driver du fortsatt å bade? Nei, nå er det ferdig, ja. Det er bra. Det var enda meg på tide. Ja. Du har spist, du har det ok, ok. Så hva er liksom dagens gjøremål nå? Ok, hvor er det vi faktisk dro en nå? Bank på døra, skal vi se. Ok, hva er det som liksom skjer her sånn? Besøk bolig. Ok, så her er liksom to hus. Der går det en kar. Nå banket jeg på døra her. Fikk du seriøst beskjed om å komme inn? Oi, du begynner å få mage, kjære Zoe. Bjørn Johansen. Vennlig introduksjon. Dette var jo et flott hus. Men hvordan er det vi kan kjøpe det huset her? Vennlig introduksjon. Skal vi se. Det må jo være en mulighet for oss å kjøpe det huset her. Det er ute bak her også, ja. Her er de grillet. Ah. Og så går man opp i andre etasje ved å gjøre sånn, ja. Se på det huset her, da. Det var fantastisk. Wow. Dette her var et flott hus. Tenk å ha kontor her oppe. Helt øverst. Her sitter hele gjengen og koser seg, jo. Marit, da. Vennlig introduksjon. Ja da. Tenker vi dra hjem med det. Jeg tror det er best hjemme, ja. Ja. Ja, mandagsmorgen. Skal vi se. Lever hun damen her, eller? What? Hun er borte! Hvordan er det mulig? Hvordan er hun borte? Det skal jo ikke gå an. Men, jeg stengte hun jo inne. Jeg skjønner ingenting, jeg, siden greia her var jo at jeg skulle få hun til å dø. Så slem er jeg. Da er vi nødt til å finne på en annen løsning. Shit, altså. Se, magen hennes begynner å bli stor, ja. What? Det går fort. Hva er det som skjer med deg? Må du på do igjen? Det er liksom galt med deg. Må du så mye på do? Kom til nivå 2 i programmering. Ok, da kan du faktisk trene litt på programmering, du da. I og med at du er en etterretningsforsker. Ja! Akademia! Ja! Nerdgata, what's up? Oi! Tren på å slå! Det er litt kult. Det må vi få han karen til å begynne med. Å trene på å slå, siden da blir han sikkert sterk og sånn. Hei, nå må du opp av senga. Nå kommer du for sent på jobb.
pappa, sulten, og du kjeder deg, og ja, du får ta en rolig dag på jobben, tenker jeg. På tide å gå på jobben, ja. Yes, det er det nemlig. Fy søren, den dama her, hun har blitt så sinnssykt lat etter at hun ble gravid. Det er helt, helt sykt. Det er jo rent galskap. Hei, hei, der går jo hun dama jo. Else Eriksen, hvordan i svarte har du kommet deg ut av det gjæret der borte? Det ser vi ikke, men... Der borte var det et gjære. Hvordan har du kommet deg ut derfra? Det gjæret der. Jeg skjønner ikke hvordan hun kom seg ut herifra. Det forstår jeg ikke, altså. Det forstår jeg bare ikke. Ja, ja, nå har vi satt han til å programmere litt igjen, fordi målet mitt er jo bare å få han her til å bli så god på jobben. Å, herregud, den magen din! Nå er den ikke bare litt stor heller da, i morgen så tror jeg den babyen der plopper ut. Men da tenker jeg det egentlig er på tide å si tusen takk for meg, altså. Wow. Men det jeg skulle si er at Joakim, han skal bare få til å bli så god i arbeidet sitt, at han bare blir sjefen over alle sjefer. Så nå har jeg satt han til å trene på programmering igjen, som kommer til å ta sin stund da, men uansett. Yes, ok, og så vi sitter og spiller, det er helt i orden. Uansett, folkens, tusen, tusen takk for at du så på. Legg igjen en tommel opp, subscribe hvis du ikke gjort det. Og yes, dere, stay awesome, for det er dere. Sjekk ut alle linkene nede i beskrivelsen, så snakkes vi. Yes, ha det bra.